Dette, denne plassen her er jo ikke bra for oss. For eksempel masse hår før. Hulesten gjør det med dyrelivet. Jeg var i Amazonas en gang. Vi må få et annet alternativ. Ikke slå deg når du står i mål. OL i Rio. Søndagsmiddag. Mua, mua. Gra. Badering. Kom igjen. Sånn tar på banna. Det er ditt plass. Kanskje bomull eller softis på banene i stedet for.